husken, ikke noe spesielt andre ting enn at hvis jeg legger det her, det er alt for mange, bare ta ned antallet, det holder med stort sett ett legg, og dette her med stasjonaritet, det er mulighet til å sette den like hjemme, men da er det over på en sånn integrated gauge-modell som du kan spesifisere, men det er stort sett det du ikke gjør. Ok, da har jeg med meg den, og så har jeg med meg her en liten sånn gauge-prosess som ser slik ut. Hva er det for noe? Den prosessen der, det er rett og slett volatiliteten. Sandraviken. Det ser slik ut. Og det kan dere merke dere at her kommer han høyt opp, her bråker han litt. Kommer ned en rolig en periode, en små hopp, og så skal han opp igjen der. Så han rolig en periode, så smeller han høyt opp. Kommer han igjen. Jeg har bare laget en helt tilfeldig volt her. 1000 observasjoner av en gauge-prosess. Bare laget en gauge-prosess ut av. Så ser du at volatiliteten endrer seg noe voldsomt. Dette her er den betingede. Den nye betingede er konstant. Husk på hvordan jeg bemerker meg i fremtiden. Jeg tror jeg har med meg også den her en liten prosess til her. En gauge-prosess, ja. Så den var der. Skal det være en til der, da? Skal vi se bare på prosessen. Ja. Selve tidsseien, den er falt bak her, så jeg får ikke den fram. Men hva er det for noe? Ja, jeg har brukt Brent Oil. Det er oljeprisen på Nordsjøen. Og der er volatilitetsprosessen for Brent Oil. Den er hentet ut av en terminmarked på ICE i landet. Det eneste du ikke ser nå, det er vel egentlig bare selve prisprosessen. Den ligger, og det er endring i pris. Nå ligger den og går rundt null. Ganske enkelt. Ok. Hva er det da som gjenstår? Her påstår jeg hvor popularitetsnivået er. Og her er numerous extensions. Kom det ut. Og da i 87 allerede, så begynte jeg med en liten extension. Og så er det mye, har en sånn effekt som så det der. Og det er mye som ligger der oppe, pluss en sånn beta, som er en konstant, pluss en sånn parameterverdi, og så tar han den opp igjen i min. Dette kaller det en arch-in-mean-prosess. In-mean. Slik at du får volatiliteten tilbake i avkastningsserien. Og så spør vi oss, vil den standardavviket som du har der, har den noe å forklare på avkastningen, på endringen i pris? Kaller det en arch-in-mean. Dette her er, når du ser at det er bare en alfa her og ikke en beta bak der, så er det en arch-in-mean, ikke arch. Og da eneste du gjør med en gauge, som er similar, kan be defined, det er å legge på en pluss her, og så et ledd her for beta, og så en legger en sånn sak, square. Vel. Og den kommer ut automatisk for dere. Det er ikke noe spesielt vanskelig å få det til EBIOS. Det vil du ikke se. Så har jeg, se her også, glossen. Jagat. Nathan on Rankel, 93 på var extension and particular asymmetric impact from use. Det vil si at det som er interessant her, hvis du da har et feiled her, vil en feiled som er negativ ha større effekt eller et positivt feiled? Hva er det du tester da? Ja, det er rett og slett avkastningen er avhengig av om fall i markedet, eller et hopp opp i markedet. Og det som viser seg, det er at det er asymmetri. Det er folk ser et fall som mye, mye verre. Eller et hopp opp. Og da er vi tilbake til behavioral finance. Og da er det psykologi. Sånn. Men det måler vi. Det ser vi. Den er det. Ok, alle disse modellene er en
en sånn radio button på. Eller en sånn vindus, så du kan velge hva du vil se i Bibelen. Så skal jeg, som ikke pensum, men som dere kan vite litt om, som selvfølgelig ikke står i den boka deres. Dette er min verden. Sånn, hvordan jeg gjør det her? Og det jeg bruker, i stedet for å bruke en sånn gauge-prosess, så sier det at volatiliteten er fundamentalt bestemt av informasjon som kommer flytende. Og den er stokastisk, sier jeg. Sånn. Altså, her er ingenting som styrer den. Den er tilfeldig. Sånn. Så da sier det bare slik at min, den ser omtrent som før. Men den som kom ut med dette først var Taylor, Stephen Taylor. Han er ved University of Lancaster nå. Han har vært med i et prosjekt de siste 4 årene med oss. Og han har vært en veldig positiv person å ha med seg. Han var til og med opponent på doktoravhandlingen min på NHH. Og han var først ute med denne SV-modellen som beskrevet her. Og da sa han slik at i stedet for å sitte og bruke en gauge-prosess, så bruk en sånn prosess som det her. Og da er den der fritt valgt trekkbar. Ikke la den bli styrt av noe feiledd her oppe. La den være en prosess som er bestemt, som en helt bestemt, som en annen stokastisk prosess. Og det tror jeg er fundamentalt riktig, altså. Fordi at informasjon kommer tilfeldig. Og informasjonsmengden den kommer i enkelte situasjoner litt mer enn andre ganger. Med andre ord, dette er en mer fundamentalt god modell enn en gauge-prosess. Det er i hvert fall det jeg argumenterer for. Om det er det, sånn. Det kan være litt sånn. Så jeg har gjort det sånn at han er betydelig mer fleksibel. Så her er min modell. Det ser jo uhyggelig komplisert ut. Men jeg skal bare forklare dere hva han står i. Og det betyr at jeg har en 2 stokastiske volatilitetsfaktorer. Det er den og den. Pluss jeg har en min. Altså selve avkastningsprosessen y-en. Og så har jeg puttet inn i den eksponensialfunksjonen her. Den v-en der. Og den v-en der. Begge deler. Og hvorfor gjør jeg det? Jo, fordi det har ulike egenskaper i disse 2 volatilitetsprosessene. En går rar over tid. Så har du en som går mer sånn flak bortover og bestemmer litt nivået. Mens den andre prosessen, han går sånn. Og det betyr rett og slett at vi kan ha 2. En som er min reversion, og en som rett og slett bestemmer nivået. Og derfor så har jeg gjort det sånn. Så ganger jeg med den stokastiske prosessen der. Så har jeg en stokastisk prosess i den andre omgangen. En stokastisk prosess i den også. Og så forteller jeg hvordan den ser ut. Hva er dette for noe? Gjør det en bronsk bevegelse. En helt klassisk, bare en helt tilfeldig brownsk bevegelse. Så bare forteller med nivået. Han må justere litt nivået. Men det er en tilfeldig trekning fra en normal variabel. Normal 0,1. Trekker han helt tilfeldig. Genererer han. Bare slenger han ut. Samme gjør du i U2. Hvorfor har jeg disse funksjonene her med meg? Jo, fordi at jeg er nødt til å ta hensyn til varians-kovariansmatrisen. Og den må være konsistent. Den kan ikke miste sin konsistens. Altså at variansen blir negativ. Så hvordan har jeg løst det? Jo, jeg har brukt Cholesky sin dekomposisjon. Så jeg har lagt den inn slik at den andre faktoren, U2-en, har en sånn utseende. Med den S1 der, stokastisk faktor 1. Og så en stokastisk faktor 2, som ser sånn ut. Helt. Og så går han tilbake igjen der, og en lang rot. Men en ny faktor W3 der. Så den har W1 der, W2 der og W3 der. Den har W2 der og W1 der og kun W1 der. Og da er jeg klar til å bevare hele varians-kovariansmatrisen. Det er full konsistens i systemet. Og det eneste da som kommer an på er at jeg må ha en historie som jeg kan estimere fra. Slik at jeg får den modellen så nær som mulig av den observasjonen som jeg ser historisk på.
Og det gjør jeg da, med en litt spesiell metode. Og den er hentet fra Galant and Towson, 97. Vi kaller den Efficient Method of Moments. Og det er rett og slett en, det jeg bruker da først, det er en gauge-modell med min, slik at jeg får ut alle momentene. Og det er en slags momentgenerator jeg bruker ut, slik at jeg får ut momentet på min, volatiliteten, og hvis det ikke er normalfordelt, ser jeg. Og alle disse momentene blir tatt hensyn til når jeg estimerer denne modellen. Det tar litt tid, for alt dette er basert på trekninger. MC, Monte Carlo-simuleringer. For dette her er Monte Carlo-trekninger. Og da får jeg ut estimert alle disse variablene på basis, og det tar ca. 14 timer å estimere. Beklager, det tar litt tid. Og da har jeg en maskin stående, tre maskiner stående i datarommet her nede. Og det betyr at jeg har 8 CPU-er i hver. Kjører det i serie. Så denne modellen her er estimert med 24 CPU-er. 14 timer. Ja, det stemmer. Det er helt korrekt. Du må gjerne smile. Men det er sant. Det vi jobber med nå, det er å lage den om til Laplace. Laplace-transformasjon, slik at vi får en raskere estimering. Men det er den modellen vi benytter oss av. Og den, hvis dere går nå i... hvis du ser litt på publiseringen som er basert på den modellen der, så er det blitt betydelig antallet, faktisk. Og det siste jeg har gjort nå, det har tatt den modellen her, estimeret en sånn, bare tar ut 1 million observasjoner fra denne her. Når jeg har 1 million, så vil jeg, og jeg har estimert den på 14 timer, så har jeg 1 million observasjoner. Og så bare sier jeg, det er en empirisk beskrivelse av hvordan markedet ser ut, så godt som overhovedet mulig. Ja vel, hvis jeg har den, hva kan jeg prise da? Ja, jeg kan prise enhver opsjon. Et hvert derivat. Så nå er det siste publiseringen, det er jo en sånn på Brent Oil. Og så har jeg sagt at jeg kan prise inn hver opsjon på ICE. Uansett hvor komplisert den er, så skal jeg prise. Men det er min eget jobbing akkurat nå. Så denne modellen er ikke noe sånn spesielt vanskelig, men jeg har programmert den i C og C++, og en del av disse modellene, mulighetene for å trekke ut, det kan du, når du estimerer en MC-MC, så kan du laste ned fra nettet en del av det. Men selve modellen her, oppsettet her, det må du gjøre selv. Men det er noe gjort nå. Nå velger det. Så. Det verste av alt, jeg har kjørt den for el, jeg har kjørt den for karbon, jeg har kjørt den for olje. Jeg har kjørt den for dollarindeksen. Og den Stockholm sin totalindeks. Fantastisk. Det passer ut på. Går alt sammen. Han beskriver, altså alle sånne måter å beskrive på om dette passer. Det fungerer helt utmerket. Altså disse to volatilitetsfaktorene er faktisk ganske interessante, altså. Beskriver veldig mye av volatilitetsprosessene, og du behøver altså med andre ord ikke noe sånn spesielt kompliserte endringsprosesser heller i avkastning. Den er ofte veldig tilfeldig. Med andre ord, det er ekstremt vanskelig å tjene penger i finansielle markeder. Hvorfor sagt det? Ok. Jeg har bare beskrevet en sånn referanse, og så har jeg en god del referanser selv på dette. Så bare ha det med dere. Så nå var vi invitert til i juni, så skal jeg ned og presentere det arbeidet. Altså, franskmannen er veldig dyktig matematisk. De er faktisk ekstremt flinke. Så jeg skal ned og snakke litt om denne modellen til deg
i begynnelsen av juni. For jeg var interessert å se litt på det. Det må jeg ta på engelsk, det tar ikke på fransk. Så, tilbake igjen til denne her forecasting. Da vi begynner å gå mot slutten her. Da har jeg til og med snakket om SV-modeller til dere. Jeg advarte dere tidlig i kurset på at jeg nevnte litt om hva jeg holdt på med selv. Liksom. Det er ikke noe sånn vanskeligheter, sånn at det er vanskelig å komme inn i. Men her har dere en sånn av betingede volatilitet. Bruker sånne moving average, altså EWMA, og det er den der, tekniks, og også disse modellene her. Her ser du det at den der variansen kan spesifiseres med informasjon opp til T med den EWMA-prosessen der. Det eneste du må estimere, det er en faktor, det er den der. Ser dere det, at det er et spesialtilfelle av Gotch? Sett konstanten lik null, du. Og så bruker du Gotch. Hva har du fått? EWMA. Så verden er ikke så vanskelig som den så ut til i begynnelsen. Det er faktisk er veldig like hverandre. Du ser her at den bare laget en periode. Så det er en A1-modell med konstanten som skulle stått der fremme. Den er borte. Så dette passer egentlig veldig bra. Du kunne benytte seg av begge modellene. Så det vi sier da, det er at bare fører den tilbake igjen, et hakk tilbake igjen. Og da har jeg sagt allerede i foregående, men det var mer pausen, at hvis du driver sånne prediksjoner, så kan jeg skrive det her. Så vil alle sånne prediksjoner, alt etter hvor du kommer inn, er du der, hvis snittet her over tid, om du kommer inn der, og du er der oppe nå, på tidspunkt T, så vil han bare føre deg tilbake inn til snittet. For er det en volatilitet som kommer inn her, så vil han også her, da fører han deg tilbake inn der til snittet. Det er alt som skjer i forecasting. Og det kan du si, det er for enkelt. Det kan det kanskje være. Så merkte dere det at det er en sånn naiv prediksjon i en modell, i Gauss-modell. Sånn er modellens system. Ok, da er vi kommet dit at det går an. Husk på at det er en tast oppe i IBUS. Forecast. Lager den, plott den. Ferdig. Her ser dere. Han vil se sånn ut. Ok, jeg har prøvd å beskrive det litt. Nå igjen betinget varians. Used for Gotch models to maintain the optimal forecast. Optimal one step forecast for conditional volatility for Gotch NN modell. Jeg ser at det her har jeg glemt en C. Det er en T pluss 1 hat. Bare tar du konstanten. Hvis det er estimert fra før, den er estimert fra før. Så tar du den fra foregående periode, altså ikke T pluss 1, men den som du observerte nå sist. Ta den med deg, og så tar du med deg den du hadde foregående periode av varians. Så har du T pluss 1. Legger dere merke da til at jeg i utgangspunktet i dag, på dag T har jeg implicit en prediksjon om volatilitet i morgen? Jeg trenger ikke gjøre noen ting. Jeg kommer helt automatisk. Ligger det. Det er jo estimerte funksjoner som alle dere har. Og da har jeg den her helt gratis. Med andre ord, den kan du bruke til å si hvor stor risikoen din er i morgen på din portefølje. Eller ditt verdipapir. Hva som helst. Risk. ML, ja. Og den relevante på B, så bruker vi bare den samme. Den hatten der, så bruker du den der og ganger den med antall B minus 1. Så gjør du samme her. B minus 1 ganger med den. Så kvadratroten. Da går du B. Men da ser du bare, det er det du ser. Det er ikke vanlig. Sorry.
godt se det. Det er kanskje ikke så tydelig i den EWMA-prosessen, mens den her ser du. The certain parameter, the conditional volatility is mean reverting around the unconditional volatility. Så unconditional volatility ligger i midten her, så den som er konstant. Og den ligger igjen. Alt vil gå mot den der ubetingede, når B går mot uendelig. Men merker dere da at den nødvendigvis ikke har det, den EWMA-prosessen. Men Gaussian har det. Så kan gjerne prøve litt forskjellig hvis dere går inn i og ser litt på disse to prosessene i IBIOS. Ja, denne trengte ikke dere av ham. Så til slutt, bare si litt om kovariansmatriser. Det er kanskje litt på kanten, men det er alltid greit å ha med seg, slik at dere nevnte det. Husk på igjen at du har yt, vektor n-variable. Den står altså n sånne y-er. Så hva er det vi er interessert i da? Da kan du tenke deg at y-ene beskriver verdipapiret på Oslo Børs. Du har 126 av det, cirka. 130 av det. Der ligger alle her. Så den betingede kovariansmatrisen er da n ganger n, 126. Hva er da den i midten her? Det er variansen. Det er ikke noe annet. Det er kovariansmatrisen vi sitter og ser på. Conditional variances. Og så har du da disse her ulike, de som ligger utenfor, den som er under her. Og da må du også merke dere at den er ofte... Det som står her oppe er identisk med det som står under. Så om du tar A og B her, A, B, og så tar du B og A, ja, det er akkurat det samme. Så disse to her er ofte helt identiske. Så det er nok med å kjenne den der. Eller den der. Så du kan bare kaste den der. Du har ikke behov for den. Du antar du har en tidsserie på n relevante variabler. Du har t-observasjoner. Og da lar du m være en t ganger n. Da har du t-observasjoner og n antall papirer. Og da kan du få rett og slett sette opp m her. Som y først. Dette. Og så har du sigma n og y-ene her. Ja, der burde stått y der også. Så rette opp. Selvfølgelig må det stå i. Da har du alle observasjonene. Det er bare en trykkleif fra min side. Og hva er det yt-ene? Rett og slett er disse små yt-ene er rett og slett avkastning. Da har vi hele kovariansmatriser. Og det er ofte veldig godt å vite noe om, fordi at det er kovariansen som er viktig i forbindelse med APT og kappa. Og den kan vi benytte oss av litt. Så, for å bestemme simple way to estimating conditional covariance matrix, det er å bruke det utvalget av sample covariance matrix. Og det er å bruke den i m-en, gange m-en, m-merket, da må du passe på at vi snur den, transpose, gange den, og så deler vi på mt minus 1, når den står oppe i minus 1. Hvis da t er en bestemt verdi, så er dette den moving average estimate. Og det er kvadratroten av diagonalelementene, her er det estimerte, betingede volatilitetene av, og de ikke-diagonale er det estimerte, betingede kovariansene. Og så hvis du snakker om bare en variabel, da husker du på at du har ikke varianskovarians. Hvis den er tidsvarierende, så vil den utvalget av den der som du har i utgangspunktet, kovariansmatriser, så kan den, hva vil jeg kalle det, det behøver nødvendigvis ikke være et godt estimat. Det kan være sen å hente ut endringene utifra populasjon av den betingede kovariansmatrisen. Og da er det
basert på de historiske dataene. Og da har du alltid like vektere, ikke sant? Og da kan det være en matriseversjon av denne equal weighted moving average er mer suksessfull. Og da kan du bruke denne estimatet her, sånn som ligger, og da bruker du disse her variablene som ligger inne, som den lander på 0,94, og da har du samme opplegget, og legg merke til hva du gjør. Den y-ene står der, og så har du kvadratroten av landet. Og da har du faktisk et estimat av hele den matrisen, og da rett og slett at den ligger mellom 0 og 1. Som før. Litt komplisert, kanskje. Og da kan jeg bare trekke ut den her. Og da kan vi bruke en metode som man ligger inne på GACH, som dere kan benytte dere av, som ligger på EVIUS. Og da bruker du noe sånn, i stedet for å bruke en GACH-modell, så bruker du en multivariat GACH-modell. Og den var foreslått av Bolleslev, Engel og Wooldridge i 88. Og da bruker du en sånn vektormatrise, rett og slett for å få dette til å gå opp i estimeringen. Beskriver den slik som det er. Men husk på at dette er en vektor. Alfaen er den samme som før. Den er den samme som før, men du har Q sånne, fordi du har så mange variabler. Og så vektoren av y-ene her. Og da var det kovariansmatrisene, og det samme med beta-ene. Så dette er en multivariat GACH 1-1-modell. Dette er tilgjengelig i MUs, i EVUs. Men ikke bruk den før dere er sikre på at dere vet hva dere gjør. Sånn. Men han er faktisk veldig gunstig. For da får jeg hele den betingede kovariansen. Så hvis du tar inn din portefølje av 25 verdipapir, for eksempel, så kan jeg få ut hele kovariansen med samtlige verdipapir når det er 25 stykkene. Tar du hele markedet, så tar dette litt for lang tid. Og du får inn ganske mange parametre å estimere. Men det skal ikke dere bry dere om. Det gjør jeg. Så dere ser antall variabler som kommer ut av dette her. Men hva slags variabler dette er? Trisa. Dersom N er to selskaper, og vi har den GACH 1-1-modellen, så GACH 1-1, så merker dere hvordan de ser ut. 1, og så dette er variansen til 1, dette er variansen til 2, og dette er kovariansen. Den kan være negativ. Og når man bruker vekk, så må dere være litt bestemt på når man kommer ut av seg her. Så er det en vektor, og da ligger ofte tre stykker, 1, 2, 3. Så må du huske på at det er varians, kovarians, varians. Og så kommer tre nye, og da må du passe på å ha en sånn lookup-funksjon. For eksempel hvis du har det i Excel, liksom. Så er det hele tiden trekker ut at dette er variansen, og dette er kovariansen. Så må du lage en egen serie på det, så kan du plotte det. Så det er ofte litt sånn, i og med at jeg bruker en sånn spesifisering, sånn som dette. Fordi det er nødt til å stekke alt i en sånn stor, bare en kolonne. Og der bruker jeg en sånn vektparameter på å få den kolonnen til å fungere. Så det har ikke store matriser, det har bare det stekker alt i en kolonne. Derfor så bruker jeg vektparameter. Vektor. H. Sånn. Vekt. H. Horizontal. Vektor. Horizontal. Mulig at bare snur den sånn utover, ikke sant? Det går fint an i alle programvarer, vet du. Det har ikke begrensninger, ikke sant? Det har vi her oppe, men disse bare slenger ut, ikke sant, og estimerer. Så det er litt interessant dette, bare se hva du trekker ut, og skal jeg bare avslutte med. Den 29 må vekk, ser jeg. Nå har jeg ikke mye igjen her. Så da er dere nesten i boks. Ja, vi er i boks. Dette er den siste stedet. Siste boksen. Det er veldig greit å ha en sånn sak som det her, for da vet vi nøyaktig hvor vi er. Sånn. Så bare si at GACH-modellen har blitt foreslått. Og den som er mest kjent er vel denne her
conditional covariance matrix, må skrive ut slik som det her, der disse her Gauss PQ process, conditional, som skreves ut sånn som det her, og rett og slett disse roene her, det korrelasjonskoeffisienten, mener rett og slett korrelasjonen mellom variabel i og variabel j. Da får du en enkel oppsett, n er lik 2, og med en Gauss 1-1 prosess, så får du bare disse her prosessene her med disse, da får du også bare variansene. Legg du merke til at kovariansen er ute her, mens for kovariansen, den i midten her, så bruker du disse 1, 2 og 2, 1. Og det kaller vi en DCC-modell. Så hvis dere går inn i EBUS, så merker dere DCC-spesifikasjon. Og det er nok til at dere får fram kovariansen. Og den holder ofte. Det er nok. Og den ser jeg ofte i internasjonal litteratur brukt av. Den DCC. Og det er også skrevet av Engel i 2002, og kalt Dynamic Conditional Correlation, DCC-model. Merk dere, med andre ord, dette er ikke så komplisert. Det er faktisk rimelig greit. Men hva er det dere jobber med? Jo, det er igjen kovariansmatriser, hele tiden. Og det ser dere også et problem i alle estimeringssaker. Hva er problemet? Ja, det er ikke selve tidsprosessen og så videre. Det er kovariansmatrisen. Det er variansen som varierer. Det er korrelasjon over tid. Og hva kommer den fra? Kovariansmatrisen. Alt sammen ligger der. All møkka ligger der. Sånn. Så hvis du får kontroll på den, som vi har visst nå, så er mye gjort, altså. Og da har dere fått med dere det dere trenger å vite. Jeg bare har en oppsummering der. Disse spørsmålene kan dere overse. I morgen så snakker vi litt om portefølje. For da er vi over på anvendelsene. Og jeg kommer ikke til å gå så veldig mye inn i modeller, utover det at jeg spesifiserer en del av kjente problemstillinger som dere har hatt i portefølje, kapitalverdimodell, arbitrasjeprising, altså asset pricing models. Så skal jeg putte det inn i den, og da kan dere putte det rett i EBUS også. Og så gir jeg dere tidsserie, så kan dere jobbe med det. Og hvis dere da vil skrive andre oppgaver med andre tids- og andre færsnitt og alt mulig sånt som gjelder på norske eller andre internasjonale markeder og hva som helst, til og med også andre på strøm, husk på igjen, det ligger andre teorier bak, så det må dere jobbe med. Men dere kan estimere nesten hva som helst. Da har jeg lagt ut neste gangs forelesning i morgen, portefølje. Det er stort sett repetisjon for dere, vil jeg tro. Og også forelesning etterpå som går på kapitalverdimodell. Så vil dere også ha tilsvar. Stort sett repetisjon, og så vil dere få en oppgave som er knyttet til på EBUS beskrives. Men når jeg kommer ut til markedseffisiens, så antar jeg dette som kjent. Så bare ber jeg hva dere skal gjøre. Sånn at det dere har gjort tidligere, sånn på EBUS, så klikker dere fram, det må ikke dere helt glemme. Sånn at dere husker hva dere skal gjøre. For hvis dere gjør det, ja, så. Men det er jo veldig enkelt å huske på, fordi alt står i menyen. Men jeg skal være der og hjelpe dere hvis dere har noen problemer, og derfor er det veldig greit at vi er i den fasen som vi er. Nå er vi ikke ferdig med det verste, i hvert fall fra min side. For nå skal vi se litt på først på asset pricing, skal vi se litt på markedseffisiens og teste på det, og rentesta, EBUS. Så skal vi se litt på valuta, teste på det, så skal vi se på renta, teste på det, og så til slutt skal jeg snakke mer om risiko. Og nå vet du at jeg snakker om gasskonferanse.
er det opp til dere å se anvendelser. Og dere må gjerne komme inn og snakke. Jeg har hatt en besøk av en av dere til å diskutere masteroppgave. Det må dere bare gjøre, dere andre også. Så skal jeg være så behjelpelig som jeg kan med å veilede dere på det. Men jeg tror det er ofte lurt å ta dere tid og se hva som skjer i det semesteret her. Og også hva som skjer i begynnelsen på neste. Men så må dere begynne å bestemme dere. For jeg har lyst til å ha problemstillingen på bordet før høstsemesteret over. I hvert fall de som jeg skal være leder. For da blir det betydelig enklere jobb for meg. For ellers blir det en voldsom stress for de som ikke har fått problemstillingen på plass innen jul. Men det er ikke problemstillingen som er viktig. Ja. Det er noe som interesserer dere. Og det kan godt være teoretisk. Hva baserer dere på det som dere har lært innenfor andre? Det kan være empirisk som jeg har gitt dere her. Alt mulig. Det er mulig. Stopper jeg den prosessen der, og så